Glede, da 70 av elevene ved Ålesund folkehøgskole fikk slippe ut av karantene i dag. 30 elever må fremdeles være i karantene frem til lørdag, fordi de hadde vært i kontakt med to elever som kom tilbake fra påskeferie og var smittet av korona. Dansen til elevene viser hvor glad de var etter at de fikk slippe ut av karantenen som har vart siden fredag. Noen må fortsatt være i karantene på rommene sine frem til lørdag. Ja, nei, det er ikke så veldig gøy å holde på å si. Jeg har enerom, så det er litt størselig å være inne på rommet. Men det er jo fint at de andre får slippe, da jeg bare unner om alle sammen har kommet ut. I 5 dager har lærerne tatt imot bestilling fra elevene og laget til porsjoner med mat. Det har vært full nedstenging og isolering av folkehøyskolen, da det viser at 2 elever kom tilbake fra påskeferie med smitte. I dag kom gladmeldingen til skolen. For 2 timer siden så fikk vi beskjed om at nå slipper de som vi var usikre på, de som var i ventekarantene, de slipper ut av rommene sine, sånn at de får vært i linjevis igjen. Det er fest bak oss her nå. De som fortsatt er i karantene får utfordringer å løse på rommene sine for å få tida til å gå. For skolen har det ikke vært lett å bli stengt ned. Elevene er flinke til å høre etter og følge karantenebestemmelsene vi har hatt. Vært på sine rom, hatt sine gåturer, fått servert all mat på rommet. Personalet har gått beina av seg for å serve det. Men nå er vi på vei ut av det her og kan gå tilbake til vanlig drift, ser du til. På lørdag kan de som har vært i nærkontakt med de 2 elevene som er smittet, slippe ut. Studentene holder kontakten med disse via sosiale medier. De holder motet oppe, alle sammen. De som er smittet blir bedre for hver dag, virker det sånn. Og de holder smilet oppe, og ja, det virker som de har det greit, selv om det selvfølgelig er tungt.